ensom det handler om å bo på en liten plass. Og på sommeren er det alltid ekstra stas å få besøk. Spesielt hvis de kommer sørene. Og spesielt hvis de kommer fra en by, ikke minst. Fordi at når noen tar med seg byen til landet, så er det uhyre spennende for dem som kanskje ikke har vært på i byen. Så altså, de tar med seg alt mulig slags kuriositeter som utrolig kule klær, nye jargonger, og bare en sånn vibb av kulhet, liksom, som man bare tar inn over seg. Og altså, jeg husker bare selv at jeg skulle så innmari gjerne hatt en fetter fra Kristiansand. Ensom der, ensom der. Skulle jeg gjerne prate litt mer.